Ja, god morgen alle sammen. Det var bra dere har stått opp. Vi holder på med salgsforretningsprosessen. Nesten den siste versjonen, men vi får ta den her, skal vi se. Vi holdt på med salgsforretningsprosessen, og i dag skal vi da fortsette med den. Men først skal jeg se litt på øvelsen som dere hadde. Og det var jo øvelse 5, skal vi se her. Vi bare tar en rask gjennomgang av den. Først var at vi skulle svare på et spørsmål i boka. Så i hvert kapittel så er det jo noen review questions bak kapitlet. Så det anbefaler jeg måten å anbefale at hvis en skal lese i boka, bare en gjør det. Så se bakerst i kapitlet, så kan en se review questions her, og så lese kapitlet og se om du klarer å svare på det her da. Så kan du liksom slå litt frem og tilbake, så du har noe å lete etter. For bare å lese det blir ofte litt monotont, men hvis du ser hva vi er ute etter, så kan du gjøre det her. Og det fine med det er også det at når jeg skal lage eksamensoppgaver, så ser jeg på review questions, så plukker jeg stort sett review questions, eller en variasjon over review questions da. Så hvis du har sett gjennom de review questions, så har du fått med seg essensen. Så i denne øvelsen så begynte det med et review question, mer som bakgrunnsforståelse av hva vi holdt på med om salgsprosessen, fordi at vi ser jo bare på bitteliten del av det å jobbe i en bedrift, sant? Det var en tynn bok, så vi har noen eksempler. Så jeg spurte dem, ok, hva er forskjellen på de to hovedtypene å gjennomføre salgsprosessen på da? Den ene var altså selv fra lager, og det andre var også make to order, eller skal jeg si selv, configure to order, etter hva vi kaller det. Konfigurere etter at du har fått ordren. Så hvis vi selger fra lager, hva det betyr? Hadde du sett på det, eller? Ja, du bare selger det fra lager, ja. Akkurat. Så det er det enkleste, for da har vi det jo på lager, da. Men det andre, configure. Og det gjør du først når? Etter å få svar. Akkurat, så det blir mye vanskeligere da. For da må du vet jo ikke hvilken ordre du får. Så konfigurere det først når etter at du har fått ordren, det blir stressende også, som regel. Men det fine med det er at du behøver ikke ha ting på lager i prinsippet da, før du får ordren. Så det er jo to helt forskjellige modeller, sant? Så den ene del har jo vært den som har en av de mest markante på den der configure to order, at de selger ikke en eneste datamaskin før kunden har betalt den, før de har fått pengene inn på konto og hele prosessene, eller siste leddet i den prosessen vi ser på. Da først begynner de å lage produkter. Men det er litt mer, det er jo det er mange bedrifter som ønsker å gjøre det sånn, for det er billigere, men det er også mye mer krevende å drive prosessen. Det er mye av de samme stegene, så vi ser på den selv fra lager som er det enkleste. Det er jo samme hovedprinsippene likevel. Det har dere sikkert hatt i noen andre kurs, så det kunne nok de fleste bare skumme litt ned der, så du har svart veldig bra på den. Skal vi se, og så var det nummer to, det var om salgsordren. Så når vi kjører gjennom de kapitlene, så er ordrene, det er masse ordre hele tiden, og de er veldig sentrale. Så det å forstå hovedprinsippen i hvert kapittel er den ordre da,
i innkjøpsordren i innkjøpskapitlet, og salgsordre eller kundeordre, som vi brukte her da, i salgskapitlet. Så hva er hensikten med en salgsordre? Har du tenkt på det? En av de. Jeg har spurt om to da. Hvorfor har vi den? Ja, det er jo riktig. Resten av bedriften skal ha de opplysningene. Så det er riktig, så du ville fått rett på det, men det var ikke det jeg tenkte på. Men det var rett likevel. Å ja, ok, bra. Det at du kan gå tilbake og akkurat, veldig bra. Det er også, men det var ikke det heller jeg tenkte på, men det er også rett. Så du får full skår på den altså, men men det er mange svar. Jeg tenker du tenkte på det selve ordren og detaljene i den, og det er veldig bra, for da kan du slå tilbake og se status som det stod der som vi har sist, så det er helt rett. Men det er en par andre ting. Er noen andre som har noen forslag? Jo, spørs hva du mener med standardskjema. Nei, det standardskjema, hva jeg skrev her da, for noe annet. Standardisert skjema på bedriften som inneholder alle data, men det var noe det også er nødvendig for å... Ja, det er litt av det samme, ja. Men akkurat det med standardisert, altså, da la du til et ekstra ord. Og det er veldig viktig, fordi at når du sitter i en bedrift da, og er selger, så får du mange som ringer, og noen ringer kanskje og bestiller varer, og noen sender det på e-post, og noen kommer på fax kanskje, hvis de er skikkelig gammeldags, og så videre. Så at den som sitter og mottar ordrer, han skal videreformidle det inn i bedriften. Og hvis du da ikke har en standard måte å gjøre det på, så blir det vanskelig for resten av bedriften når de skal levere det. Så derfor har du salgsordren, som er på en måte... strømlinjeform i det, sånn at når du vet kundene kan komme med mange måter inn, da. Det kan være e-post eller det kan være telefon, det kan være web, mange som kommer inn her, telefon, ordre kan vi kalle det, web, ordre. Og når du kommer inn til bedriften, hva skal du gjøre da for at resten av bedriften, han sitter på salgskontoret, han må fylle inn, da har de et standardskjema, og da har de akkurat de opplysningene som du sa, så han fyller inn en salgsordre. Og det betyr at resten av bedriften, de aner i prinsipp ikke noe hvor du kommer ifra, de bare ser akkurat at ordren ser sånn ut, og da vet de hva de skal gjøre, og den er godkjent av salgsjefen. Det er det viktigste da, for da kan de levere. Så det er en viktig ting at det standardiserer over de innkjøpskanalene, eller salgskanalene, så det heter. Så det er mange salgskanaler. Så jeg viste en figur sist, og det er mange. Salgsordre. Og det er bare noe som de bruker internt i bedriften. Du sender ikke en salgsordre til noen, unntatt de andre i bedriften. Da. Du sender ikke til en kunde eller noe. Det er bare noe som du bruker internt. Sånn. Så den ordren som kommer inn, det er en innkjøpsordre fra en annen bedrift, men så lager vi en salgsordre. Og den inneholder de opplysningene nedover her som vi har sett på. Så det var en ting. Og du sa jo to andre ting om at de opplysningene var her. En standard salgsordre, og så hadde du punkt om at opplysninger, var det ikke det du hadde? Opplysninger om salget hadde, og så var det for å finne status.
kalles for salgsforretningsprosessen, hvis det salgsforretningsprosessen. Det kunne vi bruke salgsordren til, fordi at her nede så skulle de kvittere da, de enkelte som hadde utført noe, de måtte kvittere her nede, så bare å kaste et blikk på det arket, så vil du se status for salgsordren. Så det var det, så var det, så var det en ting til som jeg hadde med, så jeg hadde den, så var det en ting til, og det var at en, hva jeg kalte det, en formell godkjenning, at en salgsjef må, hvis noen ringer og sier jeg bestiller 100 Mercedes-Benz til, for eksempel, Mercedes-fabrikken, så begynner de ikke bare å produsere, det må godkjennes, og noen må sjekke at dem som bestiller, og så videre, betalingsdyktig og så videre. Altså, salgsordren representerer en formell godkjenning av salget, slik at du kan begynne levering. Så representerer en formell godkjenning. Slik at leveranse kan starte slik. For det er litt viktig at når skal de i produksjon, for eksempel, eller de som står på lager og skal begynne å pakke, når skal de begynne å pakke en vare som er solgt? De vet jo ikke at det er før de får en salgsordre. Så i prinsippet når de ser at salgsordren er klar, da begynner de å plukke og pakke og prøve å levere. Og det er sikkert noen flere grunner da, så uansett hvis dere, hvis jeg ber om to og dere svarer bare noen av de der, så er det helt i orden. Det er ikke sånn her at det er absolutt ett fasitsvar. Ok, tegn en figur som viser de åtte aktivitetene på norsk, ja, og med kunden involvert. Det skal vi jo gjøre igjen i dag nå, så den kan vi se på etter hvert, bortsett fra at i dag så skal vi bruke en datamaskin i stedet for papirdokument. Så tegner ikke opp den da, men vi hadde altså den figuren, det var tre avdelinger, det var salgsavdelingen. Og så når de hadde gjort jobben sin på salgsavdelingen, fylte inn salgsordren, som så her, så måtte noen da som skulle ta seg av leveransen, det blir på lagret i våres tilfelle, for vi selger fra lager, så da må de på lagret gjøre noe, og til slutt så vil vi ha pengene for det vi har solgt, så det var siste. Så det var tre avdelinger, og vi kommuniserte med en kunde. Det var oppgave tre. Så jeg tegner ikke opp det, det er figuren i boka. Pluss den kunden. Så siste oppgave var, ja ok, vi så på i om innkjøp, så hadde vi jo three-way match. Når noen skulle betale en vare, så måtte de sjekke tre dokumentene hvis du satt på innkjøp da. Nå var vi jo på salg, men forrige gang var vi jo på innkjøp. Eller da vi var på innkjøp, så måtte vi sjekke tre ting før vi betalte. Hva, er det noen som husker hva det var? Hvis du skulle betale. Ja, sjekke BO, visit og group visit. Ja. Ja, det er helt i orden. Ja, og så før vi betale også sammenligner hvis det stemmer med faktura. Så det var tre dokumenter. Ja. Det var innkjøpsordren, som du sa, og varemottaket, goods receipt, og fakturaen, så det var tre. Men her da, når vi driver og selger, så kunne vi jo tenke oss, er det noe vi må sjekke her da, før vi fyller ut fakturaen, eller noe, er det noe vi må sjekke her? Kanskje når vi mottar betaling, skal vi se hva jeg skrev i kapitlet, noe tilsvarende kan si. Ok, hvordan tre dokumenter, kan være flere tilfeller da, så jeg skrev det litt generelt her. Kanskje. Spørs hvordan ser på det. Så hva bør vi sjekke? Akkurat, salgsordre,
pakkeseddel, ja, den som ligger nede i eska når vi skal sende det ut. Så det kunden har bestilt, har vi fylt inn på salgsordren. Det som ligger nede i eska, så vi har plukket ut, og det vi skriver på fakturaen til kunden. De tre tingene bør stemme. Restordre? Nei, det vi snakket om det, men jeg var vel litt, jeg vet ikke, flåsete kanskje, men det er jo en egen prosedyre for å behandle rett restordre. Altså hvis du ikke har nok, så hvordan de enkelte selskap gjør det, det vet jeg ikke. Kan det ikke stemme da, med salgsordrene i forhold til flåsete? Hva? Da skal det ikke stemme? Nei, det stemmer jo ikke da, i forhold til... Nei, da stemmer det ikke. Nei. Men de unntakene ser ikke vi på. Nei, så om en da velger, og det spørs hvordan avtalen har ofte da med kunden, men mange i praksis, var vel det jeg sa sist, at mange sender en faktura på hele, fordi at de tenker, ok, vi sender resten av varen i morgen. Og så kanskje det skjer noe som gjør at varen ikke kommer frem og så videre, og så betaler bare kundene, og så går det en stund, og så finner kundene ut, nei, vi har betalt for noe, vi har dem ikke på lager, hva som har skjedd, og så begynner de å lete og grave i dokumentene og spørre, og så viser det seg at de på varemottaket bare mottok halvparten av det som var bestilt, og så bruker de masse tid på det. Så det sto i en annen bok som vi brukte da, så sto det et eksempel fra Ford, som brukte hvert år, ved årsskiftet da, så brukte de masse tid på å gå gjennom de tre dokumentene. Det stemte aldri det de hadde på lagret, og det de hadde betalt for, og så videre. Så akkurat den der matchen der, det er viktig. Både når du gjør innkjøp, og når du selger da, at de dokumentene stemmer overens. Jeg tror de fleste går helst på faksen. Når dem? Ja, men når du får fakturaen, hvis du er på salgsavdelingen da, hvis du står og selger noe, så skal du sende ut varene. Hvis du sier noen kjøpte en bok og noen greier her da, så skal jeg sende det ut akkurat når jeg selger det. Og da putter jeg jo en pakkeseddel opp i eska, det er greit, og da sjekker jeg gjerne ordren fra kunden, salgsordren eller kundeordren kanskje. Så lage en faktura, og da bør de tingene stemme. Noen hiver jo bare fakturaen også opp i kassa, men så vi har det, så sender vi den i et eget steg da. Men hva du sa? Nei, vi var sikkert på en avdeling. Nei, jeg tenkte på når du får inn, ja, hvis du får inn varene, så sjekker du som regel bare pakkesedderen. Sånn, akkurat. Og det er jo det, men det er jo, og det er jo ofte vanlig, og hvis de som sitter på økonomi, de bare får inn en faktura dem, og de betaler, ja, og du har jo mottatt varene og sikkert i orden, men det er jo ikke alltid det i orden. Og vi hadde noen masterstudenter, jeg nevnte vel det ut på det skipsverste som så på akkurat det, og det verste var at de som bestilte varene, bare skrev for eksempel la i pumpe, for jeg visste ikke helt hvordan pumpe de skulle ha, men det skulle ha i pumpe, og så når leverandøren fikk det, så ringte de opp og avtalte hvordan pumpe skulle være, olje eller vann eller begge deler, eller hvordan det. Så når fakturaen kommer, så kommer det inn en faktura, så står det nøyaktig at de har bestilt pumpe XYZ 442. Så det er jo greit, så når de på økonomiavdelingen sier, det er den pumpa, men de som bestilte, de bestilte bare pumpe. Så de to systemene henger ikke helt sammen da. Så det studentene skulle finne ut var for at nå går det an å få det her til å henge sammen, for det var irriterende at direktøren skulle gå inn og så skulle lage et nytt tilbud på et nytt skip, men det var ikke sammenheng mellom det de hadde kjøpt inn og det de hadde betalt, eller det var veldig vanskelig å se da, hvor egentlig kostnadene var. For fakturanummeret stemte ikke med innkjøp, det de hadde bestilt. Masse styr. Så det der er lett å tape mye penger på da, hvis den begynner å rote med de dokumentene. Så det, men det passer jo ERP-systemet ganske godt på for oss da. Men det er ikke alt det kan passe på, så så det var den øvelsen. Så nå, det var jo papirbasert vi så på.
Fyrbasert, ja, der har vi den. Åtte dokument, tre avdelinger. Og så skal vi nå se på den andre her nå da. Da tror jeg bare tegner det i stedet for å bla igjennom, for det, da kan dere få lov å tegne det her da, for det er litt viktig, altså her de detaljene. Så det som er det som jeg synes er veldig fint med boka her da, det er at hun tar det her steget først, at vi først har papiren her nede da. Fordi at hvis du bare kommer inn i en bedrift og begynner å jobbe, så har de ikke papir lenger. Det er faktisk sånn, det finnes nesten ikke papir. De sitter bare foran datamaskiner, som vi har vært inne på før, sant? Men de kalles det samme da. Så hvis du kommer inn og slår opp i SAP eller i et annet ERP-system, Microsoft Dynamics eller noe, så står det salgsordre for eksempel, eller innkjøpsordre, men du finner det, det er liksom ingen papir, det er bare masse skjermbilder, så det blir veldig forvirrende. Men hvis den har det her, for det er bare det her de har gjort da, de har tatt ordrene og så lagt det inn på et skjermbilde. Så hvis de har det her i bakhodet, så er det egentlig bare akkurat samme informasjon som er i de der, som nå skal inn og ut av denne datamaskinen da. Så da kan vi tegne det på tavla når vi går gjennom de stegene, og så skal vi gjøre det etterpå i SAP. Det er neste øvelse der. Og når dere gjør øvelsen da, så er det lurt å ha det diagrammet der, gjerne tomt at med seg, som bare fyller ut for hvert steg bortover, sånn i hovedsak. Det en henter ut, og det en legger inn av systemet. Pluss alt det andre rundt. Se, da har vi tegninger her, og så det er jo de samme aktivitetene som foregår, om det er papirbasert eller om det er med datamaskin, det er jo helt stabilt. Så det er veldig fint, så, og sikkert om 10 år eller 20 år eller 30 år, så akkurat samme stegene bortover her, vil vi anta, i salgsprosessen. Mens mye av teknologien, den kan endre seg helt sikkert. Så i begynnelsen så begynner jo da i her eksempelet vårt da, i denne boka, så begynner det at vi mottar en forespørsel fra kunden. Fra kunde. Nå tegner jeg det med en sånn pil. For å symbolisere at det er en action, altså det er en handling. Og vi, i boka også er det litt fint at de har tatt med organisasjonsstrukturen over da, så det er en person, så da har vi organisasjonen over, og det her skjer i salgsavdelingen. Salgsavdeling, og motta forespørsel fra kunde. Og hvis de ser på det som er delt ut, så er det et lite hint her da, da står det faktisk et papirdokument her da, selv om vi nå skal bruke ERP-system. Og hvorfor står det et papirdokument her nå da? Akkurat, sant? Fra kunde, så han kommer jo ikke bærende inn med datamaskinen sin, så vi får det inn på mail eller på fax eller et papir rett og slett. Så det er i hvert fall et dokument motta for, og da skrives det forespørselen. Kunne jo vært at han ringte da, men her så sier vi sånn, selv.
Så i de fleste bedrifter så er det sånn at de får inn forespørslene på papir, at det er noen ting som enda er papirbasert, det som går mellom bedriftene. Så derfor gjør vi det sånn, og derfor er det tegnet sånn. Det finnes unntak, men det bryr oss ikke om. Så kommer da vi har mottatt en forespørsel. Og hva gjør du da når du sitter på salgskontoret, så har du fått en forespørsel. Da må du, ok, du sitter der, da må du ta oss og lage og sende et tilbud. Og du er fremdeles på salgsavdeling. Og da ser vi et lite hint her at det er noe som skjer i datamaskinen nå, da når vi bruker ERP-system. Det tegner en datamaskin, en skjerm, altså brukergrensesnittet som vi snakket om før. Det laget der, og da står det enter skråstrekk update data. Hva skriver det? Enter. Og det skal den her brukergrensesnittet koblet på SAP-systemet i våres tilfelle da, eller i ERP-systemet. Vi tegner her som en database ERP. Eller de kaller det Enterprise Information System. For oss kaller vi alt blande ERP og Enterprise Information System. Og, så det betyr det samme. Og da er det sånn at når du sitter her da på lageret, nei, i salgsavdelingen, så sitter du nå foran skjermen her, og da må du gjøre noe. Når du har fått en forespørsel, så må du begynne å skrive noe på PC-en. Hva skal du gjøre? Du logger på og så videre, det er greit. Du kobler deg opp på SAP, det er greit. Og så skal du lage og sende et tilbud, og da har du fått en forespørsel fra en kunde. Og nå er det sånn at de fleste bedrifter, det er jo bedrifter vi snakker om, de får ikke nye kunder hver dag. Det er typisk en gammel kunde som kommer tilbake. Så det den gjør her da, den henter ut, da piler den veien først, ut kan jeg skrive her da, ut kundeopplysninger, så han finner opplysninger om kunden. De ligger allerede inn i ERP-systemet fra tidligere. Hvis det nå skulle være en ny kunde, så må han selvfølgelig legge inn da kundeopplysninger. Men vi antar at i vår øvelse da, nå her, så er det kundeopplysningene må ut. Henter han ut for å sjekke kunden og så videre. Og så har de jo forespørsel om et eller annet da. Så derfor må vi hente ut hva vi skal hente ut hvis noen spør om et tilbud. Så må vi hente ut. Ja, kundeopplysninger, det er riktig. Det er sånn, og hva er det for noe? Jo, det er kundenummer, nummer, adresse kanskje, og sikkert litt sånn sensitivt, holdt på å si, eller sånn betalingsdyktighet og sånn, har det gjort noe for seg før, og så videre. Typisk, så det er masse sånne ting, men du skal jo gi et tilbud på det han spør om her, så derfor må du hente ut varene, ja. Så du henter ut info om varen, pris, info om varene, pris, prikk. Det henter du ut. Yes, det var vel det som sto på den. Så du henter ut noe, og så er det jo lag å sende et tilbud, så da skal du legge inn noe her da, og da tar du opp et skjermbilde som heter lag tilbud, sånn at du får registrert tilbudet i systemet ditt. Så du lager et tilbud, så du skal sende til noen, så har du lyst til å ha det her, sånn at du vet hvem du har sendt tilbud til. Så her er det tilbudsdata, altså da tar du den pris, bestemmer deg for den prisen du vil til prisen du vil ta, og hvor mye per enhet, og kanskje andre ting, betalingsbetingelser og sånne ting, da, til tilbudsinfo kan vi skrive, eller data
Data. Og akkurat hva de er, sant? Det er selvfølgelig pris og kanskje betalingsbetingelser og leveringsbetingelser, sant? Så du må betale inn sånn og sånn tid, rabatt hvis du betaler fort, og kanskje levert inn 30 dager, og hvor lenge tilbudet gyldig, og det gjelder typisk i en måned eller noe sånt da. Du legger inn det her, og så sendes da, må du skrive det ut og sende det av gårde til kunden på et eller annet vis og sende, men vi har jo, vi leker jo bare noe sånt, så vi sender det jo ikke, men i øvelsen så har jeg gjort jeg lagde et ekstra lite nummer nå, så vi får det C-papiret, så dere må se det på skjermen, ta kopi av skjermen og bare lime din innleveringen, så jeg må vise det etterpå. Det er litt krøkket, for det systemet er ikke satt opp til å printe det ut, men jeg har gjort det nå bare for at vi skal få et dokument, så vi ser vi kan sende til kunden vår. Men dere bare limer det inn i innleveringen, da, tilbudsdokumentet. Og så da er vi fornøyd, da har du sendt et tilbud, og så setter du ned og slapper av, og da kommer det etter litt av stund, så kommer, da har kunden mottatt det her tilbudet, og han synes det var fantastisk bra, så han slår til, og så lager han da en innkjøpsordre, så sender han til deg, så da mottar du her da en kundens innkjøpsordre, motta innkjøpsordre fra kunde, kan vi skrive inn. Fra kunde. Og da er vi fremdeles her på salg. Salgsavdelingen. Så det var bare papir der, men nå hadde vi, så mottar du en innkjøpsordre fra kunde. Og da er det naturlig, hva er det naturlig da, hvis du sitter på salgsavdelingen, så får du inn en innkjøpsordre. Skal vi se, innkjøpsordre, vi kan først tegne den her da, for den kommer inn som et dokument, sant? For den kommer fra kunden, så her står det innkjøpsordre. Den kommer jo fra kunden, det må vi huske, det er ikke når vi lager så et papirdokument som kommer fra kunden. Så sitter du og stirrer på det her da, du er en dag på jobben, så sitter du og ser på det her, og sitter du foran datamaskinen, og hva gjør du? Akkurat, du, da ser du på det her, ja, kjempebra, den fikk vi sort noe. Så du logger på SAP selvfølgelig hvis du ikke har gjort det, og så går du og så finner du frem skjermbildet for å lage en salgsordre. Motta innkjøpsordre fra kunde. Greit. Og da er det neste, var da bare mottar du et papir, så det var ikke noe kommunikasjon med ERP-systemet, kanskje ikke tenkte så, ja, ok, og da er det lag salgsordre. Det er også på salg, hva var det her, last 4. Og når du lager salgsordren, så vet du at du har gitt et tilbud, eller det står typisk i det tilbudet at når de da sender den innkjøpsordren, så må de oppgi referere til tilbudet. Uansett da, i hvert fall, så tar du og henter ut herifra. Du henter ut, du sitter på PC-en din, her, og jobber, og så henter du det som heter ut, du henter ut tilbudsdokumentet, data, ikke dokumenter, det er bare skjermbildet, data, tilbudsdata,
Og så ser du på det, og i våres tilfelle så antar vi at det de har bestilt stemmer akkurat med det du har gitt tilbud på, men det går jo an selvfølgelig at du justerer på det. Du er salgsjef, så du, hvis han har sendt en innkjøpsordre, greit, men han har for eksempel redusert prisen. Dette er det bindende juridisk dokument da. Så hvis han har redusert prisen, så må jo du som salgsjef selvfølgelig sjekke det da. Men så legger du inn salgsordredata. Data. For det er jo ikke et papirdokument, salgsordren, så det blir inn i den her data. Her legger du inn salgsordren, så da har du godkjent salget. Og akkurat i det øyeblikket du trykker på den lagre-knappen, så vet resten av bedriften at nå er salget godkjent, og da kan de som sitter på lagret, de får gjerne beskjed på skjermen at nå er et nytt salg gått inn, og nå må vi begynne å levere. Vi skal se litt detalj på dette på SAP. Så det tar ikke med noe først ordre. Så akkurat i det øyeblikket den her er lagret på inn her, da vet resten av selskapet at nå må det her leveres, og i våres tilfelle så er det salg fra lager, så derfor så er det de på lagret her nå som tar oss og plukk og pakk. Og når de skal gjøre det, de som jobber på lagret, da vi havner her i lageravdeling, hva gjør de? Og de sitter også foran PC-en sin og venter på at noe skal skje, og da tar de og ser at det kommer opp på skjermbildet deres, så kommer det opp at en salgsordre er godkjent og må leveres, og da er det altså generert også en plukkliste, eller det må lage det, står det i boka, selv står det picking data inn, ja. Så det de gjør, de må hente ut, først må de hente ut salgsordredataene, for det kommer på skjermen her at det er en SO 49 for eksempel, kommer det på skjermen, så man klikker på den for å hente ut fra SAP-systemet eller ERP-systemet, som har hentet ut de dataene som er, hva er det som nå er solgt, så det står akkurat, så man finner, og hva er de på lagret, så man må legge inn hvor mange som skal hentes og hvor de skal hentes fra og så videre, sjekke at de er på lager og sånt, så man legger inn her en picking data, plukk data inn, plukke data kan vi kalle det, plukke data, lager, lokasjon, etc. Lokasjon, etc. Jeg tror vel ikke at han skulle lage pakkseddelen der. Det blir generert av systemet, antageligvis. Innpicking. Ja. Så det er jo hvor han skal plukke det, men det blir jo laget en pakkseddel. Det går an å skrive ut en pakkseddel, selvfølgelig, så vi skal putte ned i boksen. Det er også litt ikke satt opp som standard, så nå, i og med at jeg lagde det her borte da, for å få
de sender tilbud, så viser det, ok, du kan gå inn på de menyen og få det rett og slett vist på skjermen, et dokument som du skal ta og skrive ut og sende til kunden. Og det samme kunne vi ha gjort her borte, da lagde en sånn pakkseddel. Vi skal skrive ut og sende til kunden, men det har ikke lagt inn i øvelsen, men uansett, vi må en pakkseddel bli generert, og den må vi også putte inn i boksen da, i prinsippet. Men i boka så står det at vi henter ut salgsorderdata, vi legger inn plukkedata. Og det kommer en pakkseddel i forbindelse med det her, det vet vi. Lager en plukk og pakk, og så skal vi the most important step her, eller ikke, ja, kanskje det viktigste, få sendt av gårde til kunden da, så vi er på lageravdelingen. Og da er det send varene. Og da må vi ha med en sånn plukkliste, nei, pakkseddel. Det må være med, det er krav fra myndighetene, pakkseddel. Hvor det står hvem som har sendt det, hvem som skal motta det, og hva det inneholder. Den må være med, men når du skal gjøre det her, så kobler du deg opp til systemet. Når du skal sende varene, så kobler du deg opp til systemet her. Og da tar du ut, send varene. Ja, du sitter her på skjermen, sånn vi gjør det. Sitt der, og så, hva gjør du? Du skal sende ut varene. Jo, du tar og legger dem på varemottaket, så logger du inn på vareutsendelse i bedriften. Og så, når du har gjort det, få det inn i lastebilen, eller hvordan du får sendt det, så logger du det på her, og så henter du ut, kan vi skrive her? Under her, ut, da henter du data om salgsorderen, salgsdata, så du ser hva det er, og pakkseddelen blir generert av systemet, og du legger inn da info om at varen er sendt, skal vi se, vi kan gjøre det livet ditt, og picking, send varen, ja. Shipping data, kalte jeg det, inn, send varene, data om at varene er sendt. Data om at varene er sendt, legg du inn, det er viktig, som vi skal se litt på detaljer, men nå tar vi en pause.